små skader. Litt forstuing og litt ankelrekking og sånt. Fotografer har vært mest skadet. Ja, man måste väl få tacka så mycket i vart fall. Bare hyggelig. Det er derfor vi er her. ABR Belgium og alle dere andre som på ulike vis har nytt av å kjøpe i livet. Mange av dere. Jeg ville være et slikt enten-eller-menneske. Jeg bare var det. Jeg hadde etter hvert akseptert det var meg. Som tok inn meg og diverse rundt meg. Og da visste jeg også hvem som sto foran meg. Jeg hadde i mine unge dager hatt et kortvarig forhold som kunne resultert i et barn. Et barn som ble adoptert bort. Hvordan kunne jeg i mine travle dont ha tid til et barn? Nå sto dette barnet foran meg. Jeg hadde ikke sett henne siden jeg satte henne til verden. Jeg var ikke i tvil om hvem hun var, hun som sto foran meg. Hun var min datter i kjødets forstand. Nei. Du må ta øl da først. Vin, så blir det krøller ut til øl. Vi er faktisk søstre. Ja. Søstrene Triumf! Hei, hei! Det här är årets marknad. Ja. Veldig fint. Rolig stemning. Fint vær. God øl. Ja. Kjøpt masse fint. Innelinja. For eksempel den. Den røgger. Jeg prøver hvis det skal være til deg selv. Jeg har tenkt det til meg selv. Jo, 30. Ja, 30. Og det sa vi. Ja. Ja, nei, jeg er på utkikk etter ny, så da... De hadde 2 stykker under, men de For det går skifta ut. Vet du hva det betyr? Ja. Ja. Vent nå, bare. Min tid kommer. Lista, ja. Bare på start. Ja. Fornøyd? Ja, det er så fin festivalkjær. Så du, Mats? Festivalkjær, står jeg. Nei, det hadde jeg mange. Eller... Annars skulle du ikke ville ta mye vent. Nei, i hvert fall så, men det ble... Vad säljer du? Hva var det du gjorde? Jeg selger tørskakjøtt. Multebær og pølser og dorki. Ja, Finnmarkens skatter. En fyr fra finsk restaurant. Ja, og han skal lære oss å si skål. Ja, Sametinget. Vad gör ni här på festivalen? Vi kommer fra administrasjonen på Sametinget, og vi har satt opp en lavvostand her på Markmjønnen, så at vi kan møte folk og prate med dem og by på en kaffe og litt å vite i og ha noen hyggelige samtaler. Vær tilgjengelig. Jeg vil ikke få det til fiberhavskyst. Samisk Nasjonal Kompetansesenter. Och vad gör ni på marknaden?
bara. Äskigandeus oudelten tuolla. Ja, varmaan kyllä innaasemme pian. Kebab, en. Alltså dicken. Jag tänkte min pappa han ska nog ha något annat så. Vet du något om det går buss? Vet du något om buss och sånt? Jag vet att det går buss och nattar, ja. Ja, det är buss i år. Är det någon som vet om någon som har Jag tänker vad, varsågod. Produksjon i grillen, det svinekoteletter. Så nå har vi hele dag stekt på koteletter som er stekt en gang før. Nå har vi begynt på nye. Og grillen den er veldig god. Det går hyre opp 2 griller til 2 timer. Så får vi noen ekstra oppdrag. Sånn som her er kebabbrød. Det skal jo bare skjettes litt. Ja, det går veldig fint å stå i grillen. Det skal vel snus fort. Veldig fort. Ja. Och här har vi Marco Menos. Prøv med. Hallo. Hallo. Bor ni här på kampen? Vad för en kamp? Den här? Fotbollkamp. Fotbollkampen. Camp. Ja, jo. Leir. Ja. Yes, men jag tror för oss. Engelars.